forbannede TV-kamp. Nei, det er som jeg alltid har sagt det. Du skal ikke selge bjørn før katta er ut av sekken. Jeg kan si at det greiene her var en sånn typisk en sånn kamp hvor det laget som skårer flest mål vinner, jeg vet du. I dag taper vi rett og slett for det vi endte vant. Ja. Ja, og det er de første 90 minutterne som er helt avgjørende her. Jeg mener, det sto 0-0 allerede etter 3 minutter. Da blir det vanskelig da, vet du. Bannede TV-kamp! Men det er klart, Brann har det beste forsvaret i tippeliga. De har det. Ja. Å komme seg gjennom der, vet du. Det er som å tre en nål gjennom en høystakk. Ja, men spørsmålet er jo bare hvor bra det forsvaret deres er i angrep. Men jeg mener, det der gule kortet som Wehrmann får for å felle huskleppen, enda han sitter på benken. Bannede TV-kamp! Og han der har helst, liksom. Han er liksom som vanlig liksom på rett sted etter rett tid, vet du. Ute hadde det her vært hvem som helst annen kamp, så kunne han ha vært et helt annet sted, han. Men Brann gjorde det vanskelig for oss, vet du. Ja. De fikk 2 spillere utvist. Ja. Og når han der Kvisviken feller han der Winters inne i feltet. Ja. Du vet, der var han Raimond rett og slett uheldig. Enten del så hadde han bare uflaks. Ja, at det skulle være ren hevn som Brann påstod er jo bare tull. Ja. Selv om han gjorde det for å ta igjen. Ja. Og på reprisen så ser vi jo det at det var jo ikke så ille som det faktisk var. Du, det der skuddet til Tarek, hadde blitt mål, det hadde gått inn. Ja. Bannede TV-kamp! Men du vet, Raimond er ikke den Raimond han var. Nei, det er ikke han Tarek heller. Tarek har vel aldri vært Raimond, vel? Nei, bare minner jeg på det at han har Raimond. Han spilte i hvert fall bedre etter at han kom inn. Bannede TV-kamp! Ja, du vet, hvis ikke du har tro på seier, da burde du stå opp når kvelden kommer, da, vet du. Nei, nå gjelder det å holde fokus på gullrota i enden av tunnelen. Bannede TV-kamp! Er det du driver og maser om bannede TV-kamp hele tida? Samme hva slags kamp det er vel, vi har dret i vår skyld. Ja. Samme, hadde ikke det her vært en TV-kamp som begynner klokka 8, så hadde kampen begynt klokka 6, og da hadde kampen vært ferdig før målet kom.